spanjoler på laget. De tre har erfaring fra toppspill I flere ligaer, og nå venter andre divisjonsspill på Blåbærmyra, og så langt driften I Valdres. Det på fotballbanen det spanske trekløveret trives aller best, men stemningen utenfor banen også viktig. We are here, the people is treating us very, very good, and we are feeling like at home. And that's also why I am enjoying playing. So very happy. De har erfaring fra toppfotball både I Spania, Ungarn og Østerrike. Og for Manu, som kom til Valdres for to veker siden direkte fra toppdivisjonen I Ungarn, publikumstallet noe av den største endringen. I was playing in the top league and we are playing always in big stadiums and with almost between 5 and 10,000 people every match. Men I sofakroken øka supportertallet kraftig. For selv om publikummerne I Valdres færre enn hvor de vant med, har guttene mange supportere på internett. Nærmere 300 Valdres FK-supportere befinner seg nemlig I Spania. Pictures like Batu national teams. They got this, newspapers about me. Og støtte fra spanske supportere betyr mye, men det at deres norske fotballkarriere vekker såpass engasjement, overrasker deg egentlig ikke. It's for us not a big surprise because the people in Spain is really loving football. Everybody loves football and everybody wants to be a football player. Det gode kontakter som har ført spillere til Valdres. To av spanjolene har kontrakt ut høsten, mens den tredje har kontrakt I to år. Og treneren for andre divisjonslaget synes det en vinn-vinn-situasjon når Valdres får gode spillere som kan løfte laget, og de spanske spillere kan bruke klubben som spillbrett videre. Det også godt for dem. Den ønsker vi seg frem I Norge for å ha med eneste familie til videre. Og spanjolene selv håper at tiden I Valdres FK vil føre til spill på toppnivå her til lands. Hvis jeg vil bruke det for soul til dette landet,